I denne videoen viser vi hvordan du finner og låner bøker i Lydhør-appen. For å søke etter bøker, trykk på menyen øverst til venstre og velg Søk. Skriv inn søkeord. Det kan være tittel på boka, emne, sjanger, navn på forfatter eller innleser. Her skriver vi Kina i søkefeltet og trykker Søk. En liste med søketreff vises. Velg om du vil se bøkene som liste eller gallerivisning ved å trykke på ikonet øverst til høyre. Trykk på boka du vil låne. Du får så opp en side med mer informasjon om boka. Her kan du høre på lydutdrag og lese sammendrag om boka. Nederst finner du mer bokinformasjon, blant annet lengde på boka, innleser, språk og utgivelsesår. Dersom du vil låne boka senere, trykk på Til ønskelisten. Vil du låne boka, trykk på Lån boka. Du får en bekreftelse på at boka er tilgjengelig i bokhylla. Trykk Bekreft. Trykk på pilen øverst til venstre to ganger for å komme til bokhyllen. Boka du lånte vises nå øverst i bokhyllen din. Du kan også finne bøker i ulike kategorier og sjangre. Gå til menyen øverst til venstre og velg Kategorier. Velg så kategoriene du er interessert i. Du finner egne kategorier for voksne, ungdom og barn. Her får du lister som viser ulike sjangre og de nyeste bøkene. I tillegg finner du kategorien Bokanbefalinger, hvor du får boktips basert på det du har lånt før.